Hei, jeg heter Marit, og nå skal jeg vise hvordan jeg steller mine irske ullbunner. Dette er utstyret jeg bruker. En kam og en karde. Så er det nappestål. Det bruker man hvis pelsen er veldig kort eller litt glatt. En saks og en effileringssaks. Så er det en negleklipper. Kalk eller kritt til å ta på hendene hvis pelsen er glatt eller klistrer seg. Fingerkondomer, de tar man på fingrene så får man bedre grep. Så er det en helt vanlig barberemaskin. Og ørerens og bomullspads. Børster gjennom pelsen med en karde, så får man ut mye underull. Og med en kam så får man ut floker. Pelsen må man tynne ut jevnlig, sånn at den ikke blir så tjukk og ikke blir så lang. Og etter hvert så vil man få lag i pelsen, hvor noen hår er lengre enn andre, og da holder man pelsen ved like ved å nappe ut de lengste hårene. Og jeg er høyrehendt, så da bruker jeg min venstre hånd til å holde huden stram. Da gjør det mindre vondt for hunden. Hvis hunden har mye pels på beina, så kan det være lurt å trimme det litt, sånn at det ikke blir for langt. Pelsen helt nederst på beina, den pleier man å klippe. På halen så pleier man å bare rydde opp litt, nappe ut de lengste tustene sånn at det ser fint ut. Ørene, de skal vi nappe helt korte. Da bretter vi øret rundt en finger, og så napper vi ut alt det lange håret som vokser utenpå. Hvis det er mye hår inni øret, så napper vi det ut. Håret på hodet, det pleier man å nappe ganske kort, men akkurat hvor kort du liker å ha det, det er en smaksak. Langs underleppen er det en fold, og der blir pelsen ofte litt mørk. Det pleier jeg å klippe bort. Langs halsen så er det ganske løs hud, så da tar man bare huden ut og holder stramt, mens man napper pelsen ganske kort. Klørne, de klipper jeg med en helt vanlig klosaks. Da klipper jeg bare bitte litt av gangen, sånn at jeg er sikker på at jeg ikke klipper for langt.
Hvis du kommer inn til der hvor du begynner å se en hvit prikk, da må man gi seg med å kutte. Klosaksen skal være ganske ny og ganske skarp. Og så synes i hvert fall jeg det mye lettere å klippe klør som litt våte, så for eksempel klippe etter tur. Jeg skyller aldri ørene på hunden min, men jeg tar ørerens på en bomullsdott. Og så vasker jeg tørket godt inn i øret, sånn at øret holder seg rent og fint. Pelsen under halen, den klipper jeg ganske kort, så holder det seg rent og fint der. På hannhunder så klipper jeg ganske kort på tissen og akkurat i lysken. Og på tisper så klipper jeg også litt, men ikke så mye. Og når man bruker barbermaskin så skal man være litt forsiktig der hvor det løs hud, sånn at man ikke kutter huden. Med valper så gir jeg veldig mye godbiter og tyggebein når jeg napper, og så når hundene blir litt større så får de godbit når de er ferdige. Og husk å skryte mye av hunden din.